meg, Perin. Åja, film meg. Nei, la meg igjen nå. Film meg, Marius, at du hørte meg. Nå filmen Johannes, han har dressing under nesa. Ja. En dressing under her. Nei. Åh, oh, han bare en kvise. Er det god mat? Er det god mat, Jon? Her er det peppere. Det er så dårlig ut, ikke? Oi, nei, er det god mat? Ja. Det er dårlig ut. Det var godt lammelår. Ja, skal vi? Det er bra. Det var godt lammelår, ja. Ja, det er bare for filming, tenker jeg det. Men det kan jeg at det går opp. Veldig god mat, sånn. Lammelår, kyllingfilet, reker, eggerøre, sillesalat, laks, brød, salat. Hva trodde jeg skulle legge ut til det? Gullerot, dipping, squash, skinke. Ingenting personlig. Pepperoni. Pepperoni. Hei. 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 Hei, Jon. Ja, hei. Det blir en lang... Nei, ikke en lang, ja. Se på deg, Joy. Oi, gud, det har du vært. Og så ned med foten. Ta dem ned. Du tør ikke. Nå prøver du. Sånn. Går det opp? Og så tar du ned foten. Sånn. Og så ned med foten. Ta dem ned. Ut da. Og så ned med foten. Hvor er det? Oi! Jeg prøver å lære på en sko. Denne er greien enda mer. Denne er også. Nei, det der er støv. Ja, det høres ikke å ta det. Nei, men det er sånn lagt inn nå. Må jeg jo rent på foten? Nå er jo det, for nå har hun... Hun gått av seg. Ja, det er det. Hva gjorde du? Krem over halve ansiktet mitt. Oi da. Og etterpå så trør jeg oppå tærne. Med vilje? Med vilje var det kremmen også. Mamma, er det du som har oppdrivet henne? Nei, hun har oppfostret seg selv. Ja, så du har ingenting med å gjøre. Nei, det er bare en fest. Men synes du det er forsvarlig? Hevn er søt, sier jeg. Er det forsvarlig? Nei, det er ingen helt annet sak. Den. Hva gjorde du? Det er han, Jon Arne, den der braen. Ja. Han har fortalt opp for noe skit bra. Hva er din versjon? To ganger kom han mens jeg holdt på å sette krem på bløtt kake. Sånn her. I kremen med ås. Rett i munnen. Det ble så forbaskt. Det fikk. Så nydelig klær. Hvem som har strikket det? Det er venninna til mamma. Helt nydelig. Jeg trodde du våkner litt, Martin. Å, jeg er så trøtt og god. Å, jeg er så trøtt og god. Det første gullbryllupet han har vært, sikkert. Ja, det er sikkert. Og eneste oldebarnet. Ja. Ja. Nå vet jeg.
var jo en dag som man minnes. Ja. Ja, det var nydelig. Det er bare glad. Ja. Det er havet. Se igjen. Det her, det er nok på den turen vi var ute i. På den tranturen. Ja. Ja, det er det. Ja. Ja, det er sånne bilder av den turen vi var med på. Ja, ja. Den. Ja, det er noen bilder som står på. Nei, da, det her er, og her er fra Frana. Her er det. Ja. 100%. Ja. Den er så svår, så vanskelig å gå på, vel? Den er så stor enn det. Ja. Se på. Se på, ja. Det er Sofie, da. Oi. Hvor er Sofie? Å, oh, for en dunder når hovedfag kommer der bak. Altså, hun ser ikke så himla smart ut. Nei. Det må vi ikke se til. De er i skyggen nå, tror dere i kjorda, så det blir nesten mørkt. Å, der skal jeg være litt lengre. Du kan stå på kanten, skal jeg holde deg. Det er bare mamma som er kua. Ja. Men det var litt kald nå, ja. Det.